har I Bø Blad vært så heldige å få en gjesteskribent som dere kanskje har lagt merke til. Det Idrak Abbasov fra Aserbajdsjan som har flyktet derfra, hvor han var journalist og måtte flykte med familien sin med fare for livet og har kommet til Bø som fribyjournalist eller fribyforfatter som har en ordning hvor de kan få bo her I to år I første omgang som fribyforfatter og leve trygt og de har noen flotte barn som har lyst til å danse en dans, assyrisk dans fra Aserbajdsjan som en bursdagsgave til oss I dag så gi de applaus og så Og de har Jegana, kona Tidra, kan også bakke den ene kaken der, så det en assyrisk kake. Sæt det. Get us a little. Just jam up this one as well. We'll be right back.
Thank you.